Der! Vil du si det? Det var fisset da. Sånn, det var litt kjekt. Nei, det var litt for mye ord da. Nei, ta den med deg, så vidt. Nå så skal vi reakte, Oskar. Vi skal reakte på mine sanger fra 2011. Tror du... Ok, greit. Da... Jeg tror vi oppvarmer med skoledagen er slutt. Ja. Nei, vi starter jo. Ja, vi kan oppvarmer med skoledagen er slutt. Vi kan ta første video. Hei, Sorgens, og velkommen tilbake til en helt splitter ny, ferske episode av... Ferske episode av... Mr. Olje da, og... Vi skal reakte på Mons sine gamle sanger, fordi at han er jo, som alle vet, en god sanger. Ok, så dette her var meg fra 2011, sikkert litt før også. Jeg var 8 år når jeg ble filmet, og jeg vil si dette er high class professional. Du var ikke 8 år i 2011. 8 år. Ja, men det var lagd i når jeg var 8 år. Ah, ja, ok. Ja, men nå snart vi da. Ok, det snart vi. Jeg er litt glad, tror jeg. Jeg er litt glad i sånne ghetto, sånn der... Sånn ghetto, grell, altså. Sånn grell, den klassen, vet du. Her har du den sjukeste barge etter genseren, men du har en jakke. Veldig grå på, gul og svart. Jeg hadde jo venstre klassen for da. Ja, da fikk dere første drikket mitt. Dette er Mons, 8 år gammel. Veldig god til å synge og veldig kjekk. Man så jo på det klippet der at jeg ventet at jeg skulle gå. Jeg stod helt stille, og så bare sånn 3, 2, 1, gå liksom. Få se, få se. 3, 2, 1, gå. Og så jakka mi. Har jeg den ene armen utenfor et eller annet sånt? Jeg tror det, ass. Ja, ja. Samme her. Joggebukse har du også. Joggebukse. Jeg liker hvordan jeg tar opp fotballmålet, setter på plass, og setter meg opp da. Hvordan stilling er det? Og så ser jeg så glad ut på den der... Hva er det du tenker på? Jeg vet ikke, jeg tror jeg tenker på... Hvem er det som flyttet? Hva? Fargekontrasten her ser ut som porno-stjerne som poserer. Se på lipsynkingen. Se på lipsynkingen. Jeg kan jo ikke teksten. Se da. Herregud. Går det bra, Oskar? Ja. Er det ikke lås? Med lipsynkingen? Det er så profesjonell musikk, du. Jeg husker voice når jeg spilte denne videoen her, at jeg hadde ingen tekst, jeg hadde ikke noe musikk, jeg bare sang ut. Jeg tror ikke jeg sa riktig ord igjen. Det er så dårlig lipsynking som det går an å bli. Det er helt... Det er krise. Det er krise, faktisk. Du har greid å drøye sånn i jævd. Nesten 4 minutter, da. Videoen? Ja. Ha det bra! Hva er det, hvor du? Ikke til å flytte så langt fra meg. Nei. Jeg bor meg helt på tonen. Den nye beste venn. Den nye beste vennen din er ikke like god som han som flyttet. Den nye beste vennen. Det er sånn, det er sånn typisk barneskoleelever. Vi hopper over til neste musikkvideo. Eller det er ikke musikkvideo, ok. Ok. Hva er det du har brukt her?
Du, jeg tenkte ikke noe på typisk sjanger som jeg hadde. Jeg tok alt jeg fant. Noen hadde jeg rock, noen hadde sånn ballade piano sammen, noen hadde 90-talls Men da skjer vi på. I dag er det fredag, da er det nesten helg, men vi har to dager som er helg. Hva er det der? Helt ærlig. Hørte, hørte du den? Bæh! Og greia er at når du sitter inne og skriver de låtene her, så må du ha vært deprimert. Nei, jeg tror jeg egentlig bare hadde en drøm. Jeg meldte på MGP, men jeg kom jo aldri inn. Ok, la oss se skoledagen slutt. Det er liksom den jeg kom videre på. Nei, jeg kom ikke videre på den. En albisk, skalle albino, som går over der. Jeg kan ikke ha tønner. Hva rappen? Er du sikker på at du vil legge dette på? Hvis du vil ta? Nei, vet ikke oss. Det er faktisk et... Jeg vet faktisk ikke meg. Da drar jeg hjemover og kan spille spill eller anting. Der er meg. Det høres ut som en deprimerende låt. Men det er jo ikke en deprimerende låt. Men du er deprimert. Men jeg er deprimert. Jeg må ha vært deprimert i noen tid. Ok, vi ses ferdig. Jeg ligner å skikkelig på meg, Thomas. Før vi slutter, så skal jeg vise dere klippet fra UKL, fylkesmønstring. Det skal jeg faktisk neste uke også, for andre gang. Dette er første gang jeg var med. Og det var den flaueste forestillingen, for jeg fikk det verste voice cracket på slutten. Vi kan ta og høre på dette her, og jeg var skikkelig... Oi, oi! Her, se på! Må. Er det en jævla selve? Vi sier oss ferdig der. Tusen takk for at du stakk inn nå. Og så på denne videoen, legg gjerne igjen en tommel opp og abonner om du ikke har gjort det. Så snakkes vi. Så kommenter videoen der nedenfor, så vi har noe å tenke på til neste gang. Så da snakkes vi. I neste gang.